Derivasjon. Legg merke til dette illustrasjonsbildet her. Det sier faktisk litt om hva vi mener med den deriverte i et punkt på en graf. Men for å være mer spesifikk, la oss se på følgende. Deriverte. La oss se på følgende koordinatsystem der vi har et argument på x-aksen, x, og tilhørende funksjonsverdi f av x på y-aksen. La oss se på en vilkårlig kurve, for eksempel denne. Og la oss se på et vilkårlig punkt på denne kurva, for eksempel dette punktet. Dette punktet her. Og dette punktet, det har x-koordinaten x lik a. X er lik a. Og tilhørende funksjonsverdi f av a. Vi ønsker å finne en deriverte til dette punktet. Det her, x lik a. Den deriverte i punktet x lik a, det er stigningstallet til tangenten i punktet x lik a. Ok, og hva er så tangenten til punktet x lik a? Jo, tangenten er følgende linje. Det er altså den linja der, som er den linja som akkurat tangerer punktet her nå. Og det er på en sånn måte at stigningstallet til denne tangenten i punktet x lik a, det er altså stigningstallet til det punktet der. Legg merke til en ting at stigningstallet er altså et mål på bratthet. Tolkning. Den deriverte med ord. Den deriverte av f i punktet a, det skriver vi ofte sånn, skal snart komme tilbake til den notasjonen her. Det er den deriverte av funksjonen y lik f av x i punktet x lik a. Og det er det samme som stigningstallet til tangenten til grafen i punktet x lik a, slik som vi illustrerte på forrige graf. Og det er samme som stigningen til punktet x lik a og y lik f av a på grafen. Så dette her er tre måter å tolke eller beskrive den deriverte med ord. Og det er tre alternative måter å skrive samme tingen på. Dette for å prøve å forstå hva vi mener med den deriverte i et punkt. Og med det mener vi altså stigningstallet til tangenten til grafen i punktet. Så litt om notasjon. Som regel så skriver vi bare en apostrof oppe her nå, og da mener vi det samme som det vi kaller Leibniz-notasjon. La oss se litt på det her. Den d-en her kan vi ha som huskeregel som en deriverte, eller det er et såkalt differensial som ikke vi skal komme så mye inn på her nå. Men altså den d-en der kan vi huske på som en deriverte. Hva er det vi skal derivere? Jo, vi skal derivere f av x, og så kommer det som står i nevneren. Hva er det vi skal derivere med hensyn på? Jo, vi skal derivere med hensyn på x. Altså, vi har den deriverte, med, i stedet for en sånn snutt apostrof, så kan vi også skrive den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x. Og grunnen til at det er hensiktsmessig å bruke Leibniz notasjon av og til, er at da sier vi eksplisitt hva vi deriverer med hensyn på. Dette blir spesielt interessant når vi kommer til funksjoner med flere variabler, som vi kommer til senere i kurset. Men foreløpig så sier vi det at vi kan bruke den vanlige notasjonen med apostrof, eller Leibniz notasjon. Det er likeverdige notasjoner. Den ene er bare litt kortere enn den andre. Og vi kan bruke begge to, og vi jonglerer litt mellom begge. Derivasjon. Definisjon av den deriverte. La f av x være en deriverbar funksjon i punktet x. Den deriverte til denne funksjonen i x er da definert ved, bruker vi Leibniz notasjon, deriverte av f av x, derivert med hensyn på x, er grenseverdien av funksjonstilveksten
del på tilveksten i argumentet. Der også funksjonstilveksten kan skrives på følgende måte, som er altså en grenseverdi mellom f av x pluss delta x minus f av x delt på x-tilveksten. Dette var veldig teknisk. La oss prøve å forstå litt den veldig tekniske definisjonen her. Her har vi igjen en graf og et koordinatsystem. Og det vi gjør her, det er at vi tegner en korde mellom de to punktene der, altså i punktet x og f av x. Og så har vi en tilvekst her nå, slik at vi har x pluss delta x, og så går et lite stykke utover. Den tilhørende høyden vi må da gå oppover, som er differansen mellom disse to funksjonsverdiene, kaller vi delta x. Og da ser vi utifra denne definisjonen her, at den deriverte er forholdet mellom funksjonstilveksten og argumenttilveksten i den grensa når tilveksten delta x går mot 0. Igjen veldig teknisk, men geometrisk så betyr det at det punktet her blir nærmere og nærmere her nå, dette punktet. Og til slutt så vil disse to grønne punktene her bli sammenfallende i punktet x når tilveksten blir mindre og mindre. Og da ser vi at stigningstallet til denne linja her nå, det er den deriverte i punktet x. Kommentarer. Her i MAT 100 bruker vi som oftest, men ikke alltid, Leibniz notasjon i stedet for f prime. Altså, vi har Leibniz notasjon som er den litt mer kompliserte. Den deriverte er en grenseverdi. En grenseverdi når tilveksten går mot 0, men vi skal ikke gjøre så stort nummer ut av det, siden grenseverdi ikke er pensum i MAT 100. Dersom grenseverdien eksisterer i punktet x lik a, så sies funksjonen å være deriverbar i punktet. Altså, eksistensen av grenseverdien, da sies funksjonen å være deriverbar i det aktuelle punktet. Tolkning. Den deriverte er et mål på hvor raskt funksjonen endrer seg i punktet. Den deriverte er altså et mål på bratthet. Jo høyere bratthet, jo større deriverte. Sagt også på en annen måte. Om det er flatt, så er en deriverte lik null. Husk det. Derivasjonsregler. Setning. Den deriverte av et polynom. Den deriverte av funksjonen f av x lik a ganger x i nt, der r, a er et reelt tall og n er et naturlig tall. Den deriverte av denne er. Deriverte av f av x dx er n ganger x i n minus 1. Bevis. Derivasjonsregelen i ligning 4-7, altså denne, kan utledes ved å bruke definisjonen av derivasjon i ligning 4-4, som er denne ligninga, altså definisjonen av den deriverte. Det er litt teknisk krevende, derfor nøyer vi oss kun med å presentere resultatene her nå. Denne regelen er veldig viktig, og det vi kan nesten kalle som en hovedregel. Hovedregel for deriverte i den forstand at vi bruker den veldig ofte. Så en liten huskeregel. Når vi har et polynom a i x i nt, og så skal vi derivere den, så ser vi at da får vi n minus 1, altså vi går en etasje ned. Legg merke til også at den n kommer foran her. Så det er en generell huskeregel som vi kan ha, at når vi skal derivere et sånt polynom, så går vi altså en etasje ned. Det er en enkel og fin huskeregel. Fra hovedregelen, ligning 4-7, altså denne regelen her, så følger det direkte at setning, derivasjonsregler.
Fra ligning 4-7, altså den her, når funksjonen i utgangspunktet er på formen f av x lik ax i nt, da ser vi at vi har i nt her, og går altså når vi deriverer n etasje ned. Så la oss se på spesialtilfellet a lik 1 og n lik 1. Ja, det tilsvarer jo bare funksjonen f av x lik x, for da ser vi at vi har a lik 1 der, og vi har bare x, x lik n lik 1 der nå, så da får vi 1 gange x i første, som er bare x selv. Da ser vi at den deriverte av den er bare 1. La oss se hvorfor. For når vi har nå f av x lik x, så tar vi å derivere f av x, sånn som dette, dx. Det er den samme som. Og nå setter vi inn da, her nå, for at f av x er det samme som x. Så da setter vi at den deriverte, derivert med hensyn på x i første om du vil, kan gjerne skrive det sånn. Og så bruker vi regelen. Jo, men da skal vi sette n ned, altså den der går ned, og vi får 1 gange x i 1, og så skal vi gå 1 etasje ned, altså å trekke fra 1. Da får vi 1 gange x i nullte, og det er x i nullte er 1, så det er 1 gange 1, altså bare 1. Dermed så har vi vist denne. La oss ta neste. A lik 1 og n lik minus 1. Ja, det tilsvarer jo at f av x lik 1 over x. For det at vi har f av x lik a gange x i nt, det var utgangspunktet. Da er dette den deriverte. Og så setter vi da at a lik 1, det er 1 gange x i n, som er minus 1. Og da ser vi det at n i minus første er det samme som 1 over x i nt. Så, la oss ta og derivere. Da bruker vi den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x. Det er lik. Den deriverte, derivert med hensyn på x, og nå setter vi innenfor gjerne den her. Den er kanskje enklere å sette inn der nå. For den setter vi inn nå for f av x. For vi har funnet at f av x er lik denne, som er lik denne, og så setter vi den inn her nå. Altså 1 gange x i minus første. Altså, legg merke til noe vi har enda ikke begynt å derivere. Vi sier bare at vi skal derivere den blå her, derivert med hensyn på x, altså en x-derivasjon om du vil. Men da bruker vi den regelen her, og selv om n her bare var naturlige tall, så kan vi også utvide den her til negative tall, og faktisk også senere rasjonale tall. Det skal vi komme tilbake til, så vi hopper over et lite steg her nå, men vi skal komme tilbake til forklaringen for hvorfor det går senere. Så la oss bare ta den hovedregelen her, altså den her, for god fisk. Da ser vi det at den der skal gå foran, og da får vi minus 1 gange x opphøyd i minus 1, og så skal vi gå 1 etasje ned, for det sier jo regelen her, 1 etasje ned, og da får vi minus 1 gange x i minus 2, for minus 1 minus 1 er minus 2, og x opphøyd i minus 2, det er kjelleromskrivningen, så flytter vi bare den i kjelleren, og får minus 1 over x i andre. Med andre ord, da har vi at den deriverte av den her med n lik 1, det er det samme som denne. Så til slutt, så tar vi tilfellet a lik 1 og n lik en halv. Da har vi at funksjonen f av x lik a gange x i nt, det er lik, altså 1, siden a er lik 1 da, x opphøyd i en halv. Og det er det samme som x opphøyd i en halv, det har vi sett tidligere, er det samme som kvadratrota av x. Så skal vi ta og derivere kvadratrota av x. Deriverer. Og da tar vi og derivere f av x, derivert med hensyn på x. Og da skriver vi opp at den
deriverte, derivert med hensyn på x, og så skriver vi bare en parentes, og nå setter vi inn her nå for f av x der. Så vi har enda ikke begynt å derivere. Og det vi skal sette inn er altså funksjonen f av x, som er denne. Men det er nå hensiktsmessig å sette inn denne, for da har skrevet det som en potens. Og så setter vi den inn dit nå, og da får vi 1 da, om du vil, x opphøyd i en halv. For grunnen til det er at da kan vi bruke den hovedregelen her, som sier at vi skal gå en etasje ned. Det vi har kalt hovedregel på derivasjon. Og igjen så bare nevner jeg at selv om n her i utgangspunktet var et naturlig tall, så bruker vi her tilfelle n lik en halv, som ikke er et naturlig tall. Men vi kan utvide dette her ved hjelp av eksponensialfunksjoner, så vi skal komme tilbake til det senere. Men foreløpig så tar vi altså bare hovedregelen for god fisk, også for de tilfellene der n ikke er et naturlig tall. Og når vi gjør det, så ser vi at ok, da skal en halv ned dit nå, altså den n som sto her opprinnelig, den der, den skal ned foran dit nå. Det er jo det den regelen der sier. Og da ser vi at det blir en halv gange 1 gange x opphøyd i en halv, og så går vi en etasje ned, altså vi går en etasje ned, n minus 1 her. Og da får vi en halv gange x opphøyd i minus en halv. Og eksponenter med negativ eksponent, det er da samme som flytten ned i kjelleren, altså en halv gange 1 over x i en halv. Og så kan vi nå sette to strek under svaret der og se at nå er vi ferdig. Eller vi kan også huske på at x opphøyd i en halv er det samme som kvadratrota. Og da får vi 1 over 2 kvadratrot av x. Og da bruker vi oss bare at x i en halv er det samme som kvadratrota. Med andre ord, da har vi vist denne regelen. Legg merke til følgende ting. At disse reglene her er egentlig bare spesialtilfeller av denne generelle hoveddereversjonsregelen. Så dette her er tre viktige spesialtilfeller, og som vi ser, det følger direkte av 4-7, som er denne. Men de brukes såpass ofte, og det er såpass viktige spesialtilfeller, at vi har spandert på oss å skrive det her i egen setning, og kalt den derivasjonsregler. Men som sagt, disse reglene er kun bare spesialtilfeller av hovedregelen, den her. Setning. Generelle derivasjonsregler. La f av x være en deriverbar funksjon i x, og la x være et reelt tall, være en konstant. Da gjelder følgende generelle derivasjonsregler. Hvis vi har en funksjon f av x som bare er en konstant k, så er den tilhørende stigninga tilhørende brattheten, eller den tilhørende deriverte, tf, lik null. Hvis f av x er på formen summen av to funksjoner, g av x pluss h av x, så er den tilhørende deriverte den deriverte av den ene pluss deriverte av den andre. Altså, vi bare deriverer den ene og så den andre funksjonen hver for seg. Hvis f av x er en differens mellom to funksjoner, g av x minus h av x, så er det tilsvarende at den deriverte, altså brattheten til f, f, altså f deriverte, er den deriverte av den ene minus deriverte av den andre. Hvis f av x er på formen en konstant gange g av x, der k som sagt da, er et reelt tall, en konstant, så ser vi at den tilhørende deriverte av f er bare g gange en derivert av k. Altså det er bare g-en som deriveres, ikke k-en. Så et par kommentarer. Dette er en konstant funksjon. Og da ser vi at hvis vi da plotter en graf på den her, så ser vi at hvis vi har nå f av x her og x her, og det er bare en konstant, så er jo det det er flatt. Og stigninga til en flat kurve er jo null. Brattheten til en flat kurve er null, så det at en
f av x for spesialtilfelle når vi har bare en konstant, at den deriverte da er lik null, altså brattheten er lik null, det skjønner vi utifra dette geometriske argumentet. Bevis. De generelle derivasjonsreglene som vi nå har sett på, utledes ved å bruke definisjonen av den deriverte i ligning 4-4, som er denne ligningen. Det er litt teknisk krevende å gjøre dette, derfor så nøyer vi oss her med å bare presentere resultatene. I regnereglene ovenfor så brukes notasjonen f derivert av x, altså kort notasjon, i stedet for Leibniz. For av og til er det hensiktsmessig å gjøre det sånn, og her så vi det som hensiktsmessig. Men som sagt, dette er to likeverdige notasjoner, Leibniz-notasjon og den bare prim-notasjonen. Eksempel på derivasjon. Deriver funksjonen f av x lik 5x i tredje pluss 7x. Løsning. Vi deriverer f av x med hensyn på MHP med hensyn på x, altså x-derivasjon. Da skriver vi det med Leibniz-derivasjon. Vi skal derivere f av x, derivert med hensyn på x. Og da husker vi at f av x var denne funksjonen. Og da skriver vi det bare opp, deriverte av denne funksjonen, derivert med hensyn på x. Og så legg merke til det at vi setter så f av x-en inn før vi begynner å derivere. For det er hensiktsmessig å gjøre det på den måten. Da blir det lettere å derivere. Og vi har enda ikke begynt å gjøre selve derivasjonen. Så nå har vi bare ladet opp til å begynne å derivere. Og nå ser vi det at dette er jo en sum av to funksjoner. Og da bruker vi den generelle regnereglene fra forrige slide, nemlig at vi først deriverer den ene, og så deriverer den andre, altså vi deriverer dem hver for seg. Det var denne regneregelen her, at hvis vi har en funksjon som opprinnelig er på g av x pluss h av x, og det er jo nettopp det her med oss, fordi at vi har noe at den der er lik den, og 7x er lik den. Og da sier den generelle regelen at vi da, hvis vi skal derivere hovedfunksjonen f, så tar vi å derivere g-en for seg og h-en for seg. Og det er jo nettopp det vi gjør her, vi deriverer g-en for seg og h-en for seg. Så her har vi brukt overgangen derifra til dit, så har vi altså brukt denne generelle regneregelen her. Nå tar vi og gjør den faktiske derivasjonen, og da ser vi at treeren skal gå ned, og da ser vi at vi får den treeren ned her, og så skal vi gå en etasje ned opp i eksponenten 3 minus 1. Så ser vi også at dette er bare en konstant, den sjueren der, og da bruker vi også en av regnereglene for i sted og sier at nei, da er det bare x-en som skal deriveres. Og da står det egentlig x i første her, og da er det den eneren som går ned, og det er den eneren der. Og så skal vi gå en etasje ned, altså 1 minus 1. For det var 1 her opprinnelig. Da får vi, da har vi altså brukt hovedregelen som sier at den n her, der som opprinnelig var på formen f av x lik a ganger x i nt, da skal en n gå ned, sånn som her, og n etasje ned. Som sagt, her har vi da brukt denne hovedregelen. Og det er først her vi har begynt å gjort derivasjon. Da ser vi at 3 ganger 5 ganger 3 er 15, x i andre, pluss 7 ganger 1 er 7, og x i nullte, det er jo 1. Altså, hvor vi har brukt at x i 1 minus 1 er x i nullte, og x i nullte er bare 1. Summa summarum, dette er den deriverte av denne funksjonen. Altså, dette uttrykket sier noe om brattheten til et vilkårlig punkt x på den grafen.